Da skal vi mot Beitostølen. Ja, men det var sikkert noe på ruta her som jeg sikkert fikk med skaldhø. Det vel litt lenger ned der, da. Vi skal ta oss mot Beitostølen. Vi ligger 15 minutter etter skjema. Ja, her ligger 1000 meter, 2000 meter toppene. Veldig mange av de. Og en flott tur med nydelig vær gjennom Jotunheimen. Ja, vi går rett over igjen da, så over bygd inn. Ja, ruta. Ruta går rett over Gjende, ikke så langt fra. Men vi kan ta denne, vi kan ta sør, nei altså vestenden av Gjende, der ligger jo Gjendebu. Du tenkte Besseggen, du. Spørs om det litt tidlig til at det masse folk der. Neida, det på, vi gir jo gønner jo på med noe. Vi kommer mot denne Helstugutindene og Memrutindene og Veotindene på vei da mot Gjende. Oppkalt etter fjellmann Jo Gjende. Og der inne var jo også Gjendine Gjende som Edvard Grieg var så fascinert av. Og i enden av Gjendevatnet ligger jo Gjendebu. Som en fantastisk trivelig hytta, fjellhytta, DNT. Så ligger Memrubu og Gjendesheim, og der er jo Besseggen da, som veldig mange går. Du har leirin om 35 minutter, det. Det er en halvtime etter skjemaen. Jeg kan ikke skjønne det, men jeg brukte jo ikke så lang tid på den stoppen.
nedover ved Blåbreen, og så det mot, så det Russvatnet vi ser ned her, og så skal jo da Eggen være bak Bessevatnet. Ikke Eggen rett bak her? For det Bessø der, der, tenker jeg. Vi kom ned fra Surtingsøy. Og der Eggen som går opp til opp mot Bessø. Kommer på baksiden av Eggen. Da ser vi utover på andre siden av det høyre da, for Bessøy, så ser vi over mot Kjørnolstindene og Knutsolstindene og ser bort mot Galdeberg og Torfinnstindene. Bak der ligger Torfinnsbu på bygdinn. Det fantastisk fjellområde dette. Det har blitt sånn valfarting til Besseggen. Folk som skal se Besseggen og gå, eller gå over Besseggen. Og da kan du enten begynne på Gjendesheim, eller du kan ta båten inn til Membrebu. Eller du kan jo gå for Gjendebu også. Men jeg tror som sagt det litt tidligere at folk begynner å gå Besseggen, for det jo masse snø her enda. Og innest i dalen så ligger det altså Gjendebu. Når vi kjenner over kantene så ligger Gjendebu inn til høyre. Det en vanvittig flott tur for både store og små å gå fra Torfinnsbu. Og så over Svartdal. Her går Eggen opp, og når vi knerter over her nå, så kommer vi til det store vattnet Gjende. Jeg hadde til og med meg to familier fra Hongkong, engelske familier, gikk fra Torfinnsbu over til Gjendebu, og det var helt fantastisk. Det var reinsdyr oppe i Svartdalen nå. Og vatten den kunne drikke rett fra elva, det var veldig fornøyde. Fikk dagens på Gjendebu, en kald øl, det var han en engelskmann, han var, hadde reist mye, men han sa, this is priceless. Og det det jo for så vidt. Men vi har fått det helt gratis da, det var sånn når man ble født. Her Besseggen, den det mange som skal gå i sommer. Filmer rett frem, da går det et gisp gjennom publikum i de tusen heimer som sitter og ser på dette. Så kommer jeg rett over Eggen her nå. Det veldig mange da som kommer, så bor de på Beitostølen, og så går de i Besseggen. Og så ser du den mini-Besseggen som der borte. Jeg skal vise deg nå. Gjende! Vakkert! Nå ser vi innover helt inn til Gjendesheim. Du kan fly opp den dalen der. Så skal jeg vise deg det fjellet som nå klokka ett der, ja. Rett til høyre for krysset ditt. Det til Knutshøy. Til høyre det andre veggen. Der høyre, ja. Det fjellet der en slags mini-Besseggen. Det til Knutshøy, det kanskje det vakreste fjellet i Jotunheimen, og der en enormt fin tur å gå fra ene enden over til den andre. Men jeg må ikke si til noen, for at de som liker å gå der veldig ofte, de synes det er fint at det ikke er så mange der som på Besseggen. Ja, så kan du svinge opp på andre siden og se den andre Besseggen, som ligger da
den klassiske kanten som ligger her nå til venstre. Og det mange som går den, og så ender de inne på Gjendesheim. Og dette her altså da Knutshøi. Jeg lovte ikke fortelle til noen hvor fint det For det altså en fantastisk tur å gå over kanten her. Det fjellet sitter. Nå setter vi kurs mot bygden. Valdresflya, det jo en av de nasjonale turistveggene, den går her. Hvis du skal gå Knutsøy, men det altså som sagt veldig hemmelig, så skal du parkere på Valdresflya. Det lager en sånn flott rasteplass som de lager til nasjonale turistveger. Og så kan du begynne å gå bort på enden, og hvem som helst kan klare det, til og med relativt små unger. Kan vi ta en titt på bygden også. Her Leirungsdalen. Her også kan en da, i hvert fall på sommeren, se ganske mye reinsdyr. Det stor, eller? Du kan leve med den. Oppe til høyre her går Leirungsdalen. Den kan filmes litt. Oppe der ligger Kalvehøgda. Og det en vakker dal. Opp mot Torfinstinden og Galgeberg og det veldig lett tilgjengelig for folk som glad i å gå i fjellet, så fjellheimen lett tilgjengelig takk å være den nasjonale turistvegen Valdresflya. Her oppe og til høyre, der du filmer nå, der ligger Raslitind, som den lettest tilgjengelige 2000 meter toppen i Norge. Kan du parkere oppe på toppen her med ungdomsherberget, og så kan du gå bort der på 3 timer. Og veldig lett tilgjengelig på vinter. Det litt sånn rullestein her om sommeren, men for de som bare skal ha en 2000 meter topp en gang i livet, så det å anbefale det. Her ligger ungdomsherberget på venstre siden.